I den vestre delen av Gausdal finner vi Ringen Camping. For 1,5 år siden flyttet Tommy Bakken og Maria Håheim Larsen hit med sine to barn. Og overtok driften av campingplassen. Det som var veldig spesielt med den plassen her første gangen vi kom, var liksom utseende. Du følte på en måte velkommen når du kom inn i gårdsplassen. Det var mange fine bygninger og et fint gårdstun. Når vi kjørte oppover hit, så sa jeg at herregud, hit skal jeg aldri flytte. Det er alt for langt unna allfarvei. Men så så vi huset og så sa jeg, det skal jeg ha. Så det ble det her da. Men det tok ikke lang tid før sambygningene fortalte om merkelige hendelser som skulle ha foregått på stedet de hadde overtatt. Det er jo folk som har sagt at ok, nå har dere på en måte flyttet inn i et, ja, et spøkelse, ikke spøkelseshus direkte som de har sagt, men altså at det er ting som skjer i huset her. Det var en nabo som fortalte at det var noen som hadde bodd her som har fortalt om tallerkene som fløy gjennom lufta og litt forskjellig sånn. Og det tror jeg ikke noe på. I begynnelsen avfeirer Tommy og Maria disse historiene som gamle rykter. Men under opppussingen begynner Tommy å frykte at det kanskje kan være noe i dem likevel. Jeg beskyldte jo Maria for at hun drev og rydda bort redskapen min. Og det som var, det var at hver gang redskapen ble borte, så kunne jeg gå ned i kjelleren. Og så fant jeg den sånn slengt nede på gulvet et eller annet sted nede i kjelleren. Men det var ikke meg, så jeg måtte jo stå hardt på mitt. At, hvis jeg vet at han skal bruke hammeren, hvorfor skal jeg i all verden slenge den inn i kjelleren? Det låter ikke rett i mitt hodet. Og hvordan kunne du være sikker på at du ikke hadde tatt med deg det i vannvare når du gikk ned der? Altså, jeg gjorde det nesten som en stikkprøve på en måte. Fordi jeg vet at når jeg skulle hente redskap, så fant jeg frem for eksempel en hammer. Så la jeg den fra meg, så jeg visste at den lå der. Og så gikk jeg inn i rommet igjen og skulle finne noe annet. Når jeg da kom tilbake og hammeren var borte, da begynte jeg liksom å skjønne at ok, her er noe som ikke stemmer. Og når det ikke, altså jeg var til og med alene hjemme, så det var kun jeg i huset, og fortsatt så forsvant hammeren, og da måtte det jo være noe som foregikk. Er det en spesiell plass det hamner på da, nede i kjelleren? Det er en spesiell plass det hamner, ja. Midt på gulvet. Hvor mange gjenstander har flyttet på seg? Altså, hvor mange ganger har dette skjedd? Ikke tall på det. Er det titalls ganger, eller? Titalls er det. Det er mangfoldige ganger.